Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Snake i Minecraft. Akkurat nå så spiller jeg på Mineplex, for dere som lurte på det. Hva skjer nå? Hvorfor er det fullt av meloner her? Hvorfor står alt stille? Og der ja, wow. Det var bare huge lag. I guess. Ok, men nå er vi i gang. Og det var fancy musikk. Åh. Den skal jeg ha. Det er liksom om å gjøre å få tak i flest sånne slimeballs for å få søvnene dine litt lenger, og så må du ikke krasje i andre sine søvner, eller dine egne. Ja. Der tappte vi. Der tappte vi første runde. Det gikk ikke så bra. Men vi har en ny sjanse, så vi ses igjen i neste runde. Å, herregud! Han står på sprenger! Shit! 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 Ah! Oh my god! Åja, ny runde starter nå. Skal vi se. Det er så relaxing lydet der. Oi. Jeg vet ikke om det er best å se... sånn, kanskje? Ok, vi starter nå. Oh god. Er det noen steder vi kan... få tak i noe slime? Jeg ser ikke noe slime. Jeg ser server. Jeg vil ikke... Jeg er elendig i dette. Jeg er veldig elendig i dette. Men se på det der, ha, oi, han var oppe. Ok, så folk driver og rir inn i hverandre. Ah. Smarte jævler. Det er det de er. Jeg skal kjøpe en Mount Mule. Jeg kjøpte en Mount Mule. Nei. Gjør jeg ikke. Morphs. Det bråker veldig her. Det bråker veldig her. Hysj, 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 vær stille. Åh, orker ikke bråke. Så kan vi se, hva er alt dette greiene her? Treasure chest, you can find all kinds of rare and exciting. Ok, nå fikk vi ikke lov til å være på gadgeten min igjen. Denne runden skal jeg ikke tape, folkens. Åh, jeg fikk en blå sau. Ok, dette her blir vel lett. Herregud, gi meg noe utfordring. Åh, nei. Nå starter vi enda en ny runde med Snake, og denne gangen skal jeg klare det. Jeg skal klare å spille Snake. Jeg vet at jeg ikke er supergod i Snake, og det er jeg faktisk helt elendig på. Det er faktisk første gang jeg spiller det, så don't blame me too hard, please. Ok, se nå. Oi, alle kommer hit over. Oi, jeg tror jeg drepte folk. Oi. Nei. Vi får prøve en siste runde, folkens. Vi snakkes i siste runde. Jeg er virkelig dårlig i dette her, altså. Velkommen til aller siste runde med Snake. Etter denne tror jeg skal gi opp, fordi jeg er veldig dårlig i dette her, altså. Jeg liker den chillaxe lyden som er her, da. Eller sangen. Jeg fant faktisk ut at jeg er veldig dårlig i dette her. Det er ikke noe som... Nå er det lag. Hva skjer? Overlevde jeg? Noen sier meg at jeg er død. Mest sannsynlig sier jeg det. Oh god, hva skjer? Ok. Jeg bevegde meg. Tror det er noe galt med Mineplex for tida? Ok, nei. Men, da tror jeg vi avslutter denne episoden her. Hvor vi sitter på en ridende sau i horisonten. Tusen takk for at du har sett på. Husk å trykke liker. Så snakkes vi neste gang. Ha det bra!